Liksom, halla og god morgen. Klokka er 10. Jeg er usikker på hva som skjer i dag. Jeg vet ikke. Jeg skal i hvert fall henge med kompisen min Linus i kveld. Men jeg vet ikke om Hanna og jeg skal trene eller ikke. Hei, skal du opp her? Sier jeg, ja. Ja, fordi hun var litt snufset i går, og så skulle hun sove ut i dag, så vi får se. Jeg kommer ikke til å trene alene. Det er jeg så ukomfortabel med, at så viktig for meg er det ikke å putte inn én, eller å miste én treningsøkt. Mister jeg heller den treningsøkta? Heller det enn å trene alene. Jeg har ikke filmet en dritt denne uka her. Nå er det blitt torsdag. Jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg har fått vlogger, for det har skjedd ganske mye. Jeg har vært på Kylie Skin Event. Jeg har trent med Hanna. Familien min var på besøk i går. Det har egentlig skjedd ganske mye gøy som jeg bare da ikke har filmet ved en eller annen merkelig grunn. Men sånn skjer. Også i helgene så pleier det jo som regel å skje noe fyll. Den helgen her så skal jeg ikke være hjemme. Sier ikke noe mer enn det. Men jeg skal i hvert fall på en liten helgetur. Det blir jo spennende. Så dit kjører jeg da i morgen. Så da er det egentlig bare, denne vloggen får egentlig bare starte på en torsdag. Og så avslutte en eller annen dag neste uke. Neste uke så skal blant annet Victoria ha boklanseringsfest. Det gleder meg så. Sykt mye til. Det er jo vanlig jobb igjen. Jeg har fått stiftet AS-et mitt, så det er deilig. Hva annet skjer? Jeg er litt usikker. Jeg skulle egentlig til frisøren denne uka, men det dreit vi. Og snusken, han har blitt helt sånn gira på akkurat den krystallen her. Jeg husker ikke helt hva den her heter. Det er hans krystall, kan du si. Han hopper, for jeg har den her, en aquamarin og en karnol i vindueskarmen. Og det er kun den her han driver å ta på. Det er den han vil ha. Så det er din, ikke spise. Hei, skal vi bare få starte dagen av snuskelusken? Vi kan jo ta litt selvbruning i kveld. Kose oss. Ha det gøy, dra på jobb, kose oss. Hei, jeg håper det er mandag. Og det er en veldig dårlig mandag. Nå skal dere få høre. Jeg har fått urinveisinfeksjon. Og jeg har, altså jeg hadde jo vondt. Jeg fant ut at jeg hadde det i natt. Eller i går kveld. Nå er det veldig lenge siden jeg har hatt det, men det er sånn at når du er på do og tisser, så kjennes det ut som at du må tisse mer, men det kommer ikke noe mer. Det var helt jævlig, og det svir og alt, så da våkna jeg klokka. For jeg tenkte sånn, ah takk, jeg håper heldigvis det går over i natt. Det gjorde det ikke, så jeg våkna klokka 5 til morgenen da. Hadde så vondt og måtte tisse, og det var helt jævlig, og det kjennes ut som at man må tisse hele tiden. Og det er tortur. Så da gikk jeg inn på sånn nettside, sånn nettlegene eller noe. Nettlegevakta. Og fikk tak i resept på antibiotika. Nå har jeg fått det. Det er en 3-dagerskur. Tre piller om dagen i 3 dager, så vi får håpe at det ordner seg. Vet ikke, jeg føler kanskje litt bedre allerede, men det gjør fortsatt vondt. Og så er jeg litt svimmel, litt vondt i halsen. Så jeg håper ikke at jeg har fått noe korona, fordi venninna mi sin bror har fått korona. Hun bodde jo her i helgen. Så vi satser på at hun ikke har korona. Jeg var i Kristiansand i helgen. Dro alene og møtte noen jeg kjenner. Bare var der hele helgen og møtte masse nye folk. Høres det ut som meg? Hell no. Did I do it? Hell yeah. Do I regret it? I don't think so. Jeg synes det var jævlig gøy, og jeg er jævlig glad for at jeg dro. Det var, altså man må utfordre seg selv litt, og det har jeg virkelig gjort. Og jeg er stolt av meg selv. Jeg skulle egentlig trene i dag og masse greier, men det får jeg ikke gjort for jeg ikke er i form. Jeg føler meg så fjern. Jeg vet ikke om det er fordi at jeg drakk i helga eller hva, men jeg er skikkelig ikke til stede, liksom. Jeg klarer ikke å tenke. Jeg bare prater, og det er helt sjukt. Nå tenkte jeg bare å ta meg en dusj og få vasket det håret her, og vasket den kroppen her, og bare føle seg litt mer fresh til å kunne ligge på sofaen resten av dagen. Jeg vet ikke hva jeg skal ha til middag en gang. Jeg lurer på om jeg skal lage et eller annet digg pasta, eller et eller annet sånn noe biffgryte, eller et eller annet sånn digg. Så jeg har lyst til å gjøre det. Snusken holdt på devje til morgenen da. Fy faen, det var dramatisk. Dere vet sånn mårpølse, pålegg, så den er allerede kuttet. Sånne rundinger med sånn påleggpølse, sånn pekemat. Jeg ga en sånn til snusken, for han elsker det. Han sluka hele jævla rundingen, skiva med
pølsa. Han tygget den ikke i det hele tatt, og så satt den i halsen. Jeg holdt på å ikke legge merke til det, for han lagde ikke så særlig lyd, så jeg holdt på å sette meg ned i sofaen igjen, mens han sto i bakgrunnen og var sånn. Og han sto helt sånn. Fikk det jo faen ikke ut, og så kommer jeg og hjelper den, og jeg tar og rister den, og slår den på magen og ryggen og alt, og tar, og så. Og det var helt. Det var så dramatisk. Jeg tenkte sånn, faen, nå har jeg drept en egen katt. Den katta der er død nå. Jeg, altså, hva faen gjør jeg, og hva gjør jeg da? Når katten er død, hvor er jeg? Skal jeg kaste den i søppel da? Eller? Altså, jeg bare snakker om deg. Åh, men han lever heldigvis. Han lever heldigvis. Han fikk kasta den opp igjen. Ja, han så også veldig redd ut, for han ville bare ha den pølsa etter han gulpet opp. Bare snakker om at du nesten holdt på å dø til morgenen, da. Han er så drittsliten nå, så han hadde. Det var en nær døden opplevelse, og jeg kommer aldri til å gi han noe som ikke er kuttet opp igjen, noen gang. Ikke ost engang, han må. Alt skal kuttes opp. Ja, kom! Det lukter rich også av deg. Så glad du er, ok. Og så tenkte jeg sånn, hva faen gjør man nå når katten min har et eller annet i halsen? Jeg rekker jo ikke å ringe dyrlegen og være sånn, hva faen gjør jeg? Man må jo bare, altså, det kan jo ta minutter eller sekunder, så kunne den katten bare vært. Han fikk jo ikke puste. Ja. Det gikk i hvert fall bra, og han lever, og jeg kommer aldri til å gi han sånn pølse igjen, uten at jeg nesten har tygget den opp for han. Det gikk bra. God tirsdag! Nå er det tirsdag, ja. I går så hadde jeg bare urinveisinfeksjon fra den verden her til en annen. Så jeg orket ikke å vlogge noe i går, og det eneste jeg gjorde var å kunne ligge hjemme, så. Så gikk jeg på butikken to ganger, det var det. Jeg lagde laks til middag, og bare nøyt av livet, med ondt i min blære. Nå er jeg trent, klokka er 12. Jeg skal lage meg litt brødskive med egg, fordi det er noe det beste jeg vet. Tror du at jeg snakker til deg hele tiden? Vi skal på dyrlegen en tur. Ja, det er helt sant, vi skal det. Vi skal til dyrlegen en tur klokka 16 med Hanna og Minni. Det blir gøy, da kan du møte Minni, virker. Det tenkte jeg ta med dere på. Ja, for han har mark, så da må han ha markkur, men så har han ikke noe dyrlege i Oslo. Så da må han først ta en helsesjekk der, og så kan han få resept på det, tror jeg de sa. Er du ikke noe glad i dag? Så ja, det er det som skjer i dag hvertfall. Det er jo litt spennende. Og så skal jeg til regnskapsføreren klokka 1. Så, nei, klokka 1:30. Så nå bare steker jeg litt egg, som sagt. Jeg tenkte å snakke om noe jævlig ekkelt som skjedde i helgen. Jeg var jo i Kristiansand, og da dro vi ut på den lørdagen. Og fy faen. Jeg forstår ikke hva som er galt med menn. Det som i hvert fall skjedde. Det som i hvert fall skjedde var det at jeg var på et utsted, og så var jeg på dansegulvet, og det var sjukt mange folk. Jeg var full. Jeg vet ikke hvor lenge denne mannen hadde stått og trykket penisen sin opp bak på meg. Han holdt meg. Han sto sånn her, trekket den der lille penisen sin i liksom korsryggen min, og holdt meg fast kjempelenge. Og jeg vet hvor lenge han sto der engang. For jeg var full, så jeg merket jo ikke. Altså, jeg vet jo ikke hvor lenge han sto og holdt meg fast. Så sa jeg fra til de jeg var med, og da ble han jo sendt ut til helvete, liksom. Og så tenkte jeg sånn, æsj, fy faen, fordi når de jeg var med prøvde å få ham vekk fra meg, så holdt han fortsatt jævlig fast i midja mi, og jeg bare, æsj, fordi du vet, jeg sto der, og jeg tenkte ikke så veldig mye over at det var noen som sto bak meg, fordi det er så mange folk på dansegulvet, ikke sant? At man blir litt sånn, ja, ja, og så er man full, og så legger man ikke helt merke til det, men jeg kjente noe hardt som presset meg bak. Så det var ikke så jævlig overleit. Og så seriøst, 2 minutter etter det, så kjenner jeg noe som presser opp i tissen min. Jeg kjenner 2 fingre som går utenpå buksa mi og opp i fitta mi. Tror du faen ikke det står en annen gammel mann og gjør det her da? Og da, fy, jeg bare kjente det var noe som stakk opp i skrittet mitt bakfra sånn. Så kikker jeg bort, og så blir jeg helt sånn, hva faen er det her? For jeg trodde først det var en av de jeg var med som kødda med meg. Men da så står det en liten ekkel nisse, sånn her. Og jeg tok bare og så dyttet den jævlig hardt, og så sier jeg, hva faen er gærent med deg? Din jævla ekle gris. Så så jeg ikke han mer, og da må jeg ærlig innrømme at jeg ble litt satt ut. For jeg har aldri opplevd noe sånt før noen gang. Å liksom bli seksuelt trakassert på den måten der. Da trengte jeg bare litt vann, og så prøvde jeg bare å glemme det og ha det koselig resten av kvelden. Men det er ekstremt nasty. Jeg forstår ikke hva som foregår oppe i den pianetjern til de som gjør det her. Det er sånn, greit at det har vært korona, og du har sittet og nøttet på den lille pianeta di. Og det her er jo paradis for sånne ekstremt
merkelige folk som dem, liksom. Hva er det som får dem? Seriøst? Jeg blir helt sånn. Skal jeg være redd for å stå på dansegulvet og kose meg fordi det kan komme to ekle griser? Den ene lukker på meg, den andre stapper fingeren, prøver å stoppe fingeren i tissen min. Det er sånn. Det er helt sykt, og jeg kunne jo anmeldt det hvis jeg hadde hatt lyst til det, men jeg gidder jo ikke det, det er ikke noe vits. Det er liksom, det er fælt å si, men det er jo sånn som skjer med jenter. Det er liksom sånn, jeg sier ikke at det ikke skjer med gutter også, men det er liksom, det er ikke alle kvinner. Og det er ikke alle menn, men det er hvilke menn. Jeg ble helt oppvitt første gang, og jeg ble forbannet mest, men så ble jeg litt redd også. Nei, sånn skjer dessverre. Det var det jeg egentlig bare ville ta opp. Nå skal jeg lage meg frokost, dusje, og så dra til regnskapsføreren, og så snakkes vi egentlig bare når det skjer noe mer. Helst ikke noe med noen finger i tissen da. Alright, da har jeg vært hos regnskapsføreren. Klokka har nå blitt 2:45. Hanna tror jeg kjører hjemme fra eller noe sånt 2:45 for at vi skal dra på dyrlegen med kattene våre. Han her har ikke lyst. Vil du ikke på dyrlegen nå da? Tok jeg antibiotika? Pedro, that's a secret I never tell. Nå skal jeg rense kattedassen, og så skal jeg ta ned buret til snusken fra der, og så skal vi snart dra til dyrlegen. Nå kommer han til å tro at han skal hjem, men det sa han ikke, så han får bare nyte denne koselige turen borti der. Han har mark, skjønner dere, og det er ikke så jævla gøy. Hei, Minnie. Hei. Hei, Minnie. Hei, du kan ha Er vi endelig hjemme igjen, ikke sant, snusken? Ja. Fått kjøpt marker. Klokka er nå snart 5:30. Men her har jeg en oralpasta. Det er kjempegøy det her. Han er så søt, og jeg ble kjempeglad i Minnie. Han begynte å mjebbe litt faktisk når vi skulle dra. Det er veldig uvant han å gjøre. Håper at dette er bra nok. Godt. Njam, njam. Jeg er stolt av den katten min, altså han får til det meste, og han er liksom så flink til alt mulig rart. Så i dag tenkte jeg å lage en sånn TikTok-sushi-aktig mat. Det gleder jeg meg til, så det kan jeg vise dere når jeg gjør det. Sånne her seaweed, og så skal man liksom bare legge det på sånn. Ja, hvis jeg får det her til da. Altså, smaker sushi liksom. Jeg sier den var godkjent. Da er det blitt onsdag. Klokka er nå snart 2:45. Jeg har trent. Jeg ble litt senere treningsøkt i dag. Det ble klokka 11 eller noe. Og så har vi, ja, etter trening så måtte jeg dra ned til Splay for å hente noen greier til et samarbeid. Og så nå er jeg endelig hjemme, og jeg dusja, og nå lager jeg meg egentlig frokost. For jeg spiste bare to sånne her popcorn, riskake, popcorn, ja. Nå gleder jeg meg til å spise. I dag blir det egentlig en ganske stressende dag. Jeg må på butikken og hente en pakke etterpå. Og så spille inn den videoen, og så må jeg lage innhold som skal leveres på fredag. Jeg kan også gjøre det i morgen, men det er greit å starte nå, liksom. Jeg må liksom få alt å gå opp. Går det bra? Må få alt å gå opp til en uke her er litt stressende, egentlig. Å ja, sånn skjer, sånn skjer. Men ja, nå skal jeg bare lage frokost. Spise den mens jeg ser på et eller annet TV. Følger den som teller et eller annet. Og så er det bare get to work. Da har jeg fått filmet en haul, som jeg skal begynne å redigere på nå. Klokka er nå 4. Jeg har faen ikke peiling på hva jeg skal spise til middag, og jeg tror det bare blir pasta pesto. Det er liksom, det er det det går i da. I morgen så skal jeg på lanseringsfesten til Victoria Skau. Det gleder jeg meg til. Fredag så er det helg.
ferdig snakket, og så er det helg, liksom. Så ja, nå skal jeg bare redigere egentlig resten av dagen, og i natt kommer jeg til å sove så jævlig godt. Det er jo ikke det at denne uka her er egentlig ekstremt stressende, det er bare det at jeg stresser så jævlig med et samarbeid som skal gjøres ferdig denne uka her, og jeg er liksom helt blank. Jeg klarer liksom ikke helt å tenke hvordan jeg skal gjøre og løse oppgaven eller noen ting. Det bare stresser meg veldig, men nå skal jeg i hvert fall få redigert denne videoen her, fått du den i dag. Nei, det skjer ikke. I morgen, så er det jeg i hvert fall ute av verden. Missing someone.